Det er noe med det å legge kjærlighet i maten. Det er veldig viktig. Og faktisk tenke litt på de som det... Det tror jeg jeg gjør, i hvert fall når jeg lager røren og det, og tenker på at... På de som kommer, de som skal spise de, og... Men jeg tror mange forbinder sjømannskirken med vafler. Mm. Hvis de hadde kommet her, og vi ikke hadde hatt vafler, så hadde det på en måte vært litt feil. Ja. Og så er det jo, der er jo en grunn for at vi bruker vaflene, da. Det er hjertet, det er ikke bare fordi at det er vafler, og det er norsk, og det er alt dette, men symbolet, hjertet i... vi vil være hjertet i byen, vi vil være... Altså, et godt sted å komme til, ikke sant? Mm. At det er hvor det er hjertevarme, og hvor vi har åpent og raust. Mm. Mm. Sånn, så derfor hjerter. Ja. Mm. Og visste du at denne røren som du ser på nå, den er da kåret til verdens beste vaffelrøre? Fra New York. Det er ikke verst. Det viser jo at de fra New York, som sikkert har vært de som har vært med og bestemt, de er gode nettbrukere. Mm. Mm. De er inne og... Folk som har vært innom her, det er ikke bare de som bor her, men turister som har vært innom. Ja, og alle som er innom på nettsidene våre. Og er innom og besøker oss, ja, selvfølgelig. Mm. Da... Og ville at vi skulle vinne. Det er vel alt mulig folk, skal vi ikke si det sånn, Marit, at det er altså, studenter, turister, eldre som bor her, fastboende, ja, unge, barn, ja. Ja. Men mennesker i alle kategorier. Mm. Facebook er jo veldig kjekt at vi har blitt... Det har blitt sånn at folk som egentlig ikke kan komme ned her, de kan komme til oss allikevel, for de kan gå inn på Facebook og følge med hva som skjer. Mm. Og det er jo bra. Og det er veldig kjekt å kjenne det, at det er mange, altså at vi har mange gode venner der ute. I Norge da spesielt er det vel. Mm. Det er godt. Nå? Nå tar vi det. Da. Kan du lære han, Mari? Ok, kom igjen. Det er altså 24 egg, 1,3 liter med sukker. Dette piskes veldig godt, og vi venter i kjærlighet og glede på at dette skal bli eggdosis. Så tager man i en sånn ca. 750 gram med smør. Og så tar du i en helt stor bøtte med rømme. Og så 1 gallon of milk. Så rører du det rundt bitte grann, og så hiver du i litt vanilje, så ikke mer mye. Det smaker man litt til, både dråper og vanlig vaniljesukker. Ja. Og så mel selvfølgelig, røyre godt oppi med melet. Og det er sånn, kan vi si, hva er det vi har? 6 liter med mel. Da har du veldig gode vafler. Jeg synes jeg ser en familie som skal lage en vafler med 6 liter mel. Ja. Og så ikke minst, så kan du ha et stort selskap og glede veldig mange på en gang, sant? Ja, åpent hus for alle i nabolaget. Ja. Ja. Mm. Da er vi ferdig. Jeg har lært noe nytt i dag. Ja, at du venter med den der. Ja. Det hjelper litt. Ja. Men se nå, du er jo litt kapset alligevel. Ja, men det blir vi med å se. Det er bedre det at de er tjukke og gode, at det er litt kaps. Da skal jeg bare finne et fat, så jeg kan plassere det i siste. Ja.